Vi pisser det vekk! I løpet de første minutterne! Vær så god, ta det! Vi er et jævla bunnlag! Gutt i Jeppe! Nei, nei, ingenting! Ingenting! Spill! Spill! Ja! Nei, Lee! Ja! Men hva sa du? Hva kom du? Angry. Vi er så mye bedre enn det her! Vi må fighte noe inn i helvete! Vi må være godt trent! Vi må spille hele kampen ut! Og tro på at vi kan snu det, noe som helst! Ja. Der. Hvis vi gjør sånn resten av høsten, så tar vi masse poeng. Det er ikke verre enn det.